Så er det lysbilde 7, yes! Lysbilde! In an unexpected windfall, I've been contacted by Inspector Fox over the shortwave radio. She's well aware of the dire situation we all face if Plakala becomes immortal and has agreed to join forces with us so that we can destroy the robotic bird. The only catch is that she's unable to locate this blimp on her radar. To help her hone in on our position, we'll need to boost the strength of 4 local radio towers. Once Inspector Fox is in range, she'll take one of us on board to act as a tail gunner in a dogfight against Plakala. This is it. We don't have time for another plan. We're almost over Paris, and if that hate hypnosis light show goes off, well, you know the story. Yes, så da kommer de siste oppdragene. Det er å få Carmelita hit og drepe Clockwork, faktisk. Eller Clockla, som hun heter nå. Og jeg vet egentlig ikke hvorfor jeg driver og så mye, men bare bli slei. Der, og oppdraget er faktisk rett på utsida, det er jo helt konge. What's this all got to do with this thing you've got me wearing? It's an experimental mega jump pack. By pressing the R2 button, you'll perform a huge jump. So be careful. All right, sounds like fun. Ja, det er gøy. Man kan hoppe drithøyt. Og det er kanskje det her er kanskje det morsomste oppdraget på hele hva heter det siste episode 8. Episode 8 som jeg er i nå. For du må liksom få bare denne her en gang, den der hoppegreia, den kan du bare få tak i på dette oppdraget. Så har du den aldri igjen, dessverre. Skulle gjerne hatt den hele tida. Skal vi se, da ser det ut som vi har fått et mål i sikte, og det var bort her til lys. Klarer vi å hoppe opp der, det er spørsmålet. Nei, det gjorde vi altså ikke. Men hvordan skal vi klare å komme opp der da? Lurer dere kanskje på. Og det lurer jeg også på. For det der går ikke. Jeg ser hvordan jeg skal komme opp nå, men det så jeg ikke den gangen tidligvis. Og det er så bra, vet du. Når du faller det, så kan du bare hoppe opp igjen. Akkurat der hvor du slapp. Og han kommer også opp. Og der er det tydeligvis et høl. Der, ja. Skal bare stå her og skille den. Sånn, der er den aktivert. Så da er vi bare 3 stykker igjen. Den der oppe så litt sånn kul ut, for den var veldig høyt oppe. Og det går så utrolig fort å komme seg fra A til B når du har den, skal jeg si, hoppetingen. Et godt tips til dere som faktisk vil ha 100% på Sly-spillet. Under det oppdraget her så har han samlet så mange flasker som overhodet mulig. Jeg vil egentlig vente til det oppdraget er å tatt alle flaskene her hvis jeg var lei. Det er kanskje det beste, for det er utrolig mye lettere å komme seg fra A til B med denne her. Bare liksom opp her sånn har det tatt evigt for meg å klatre hvis jeg ikke hadde hatt den der. Men nå har jeg jo heldigvis den her da. Så da er ikke det noe problem for meg. Jeg fikk tatt noen flasker under dette oppdraget her jeg også, men nå gikk ikke jeg etter flasker når jeg spilte inn dette her sånn. Jeg gikk jo etter å ta alle oppdraget. Det var det jeg gikk etter. Kan vi se. Og der er vi på toppen. Da har vi bare en slik en igjen. Og paraglider, måtte jeg bare si pangaglider, men det heter det ikke. Paraglider heter det. Paraglides. Det er rart jeg ikke tar hintet om at jeg må opp på den motoren nå heller. Og hopp igjen. Og der, og
Der var alle fire aktivert. Så lett var det. Da ser vi også Clockwork. Shit. Das ist nicht gut. Yes, da var oppdrag fullført igjen. Genialt. Da ser det ut som at det er en nytt slei-oppdrag. Og det er egentlig bare paraglides jeg har sagt, men sikkert ned til målet vel. Det var rett utenfor skjulestedet, det oppdraget der også. Det er litt kult. Jeg skulle egentlig bare ha dødd, så det hadde gått fortere, tror jeg. For hadde jeg spawnet ved skjulestedet, og i stedet for å løpe hele veien. Men det tok ikke veldig lang tid det heller da, selvfølgelig. Det oppdraget her som jeg husker var litt vanskelig, men jeg tror vi nailet det. That's not flirty chit-chat. Det oppdraget her sånn er, det er helt jævlig egentlig. Du får fight mot Clockwork, det er ordentlig dritt oppdrag er det her. Og det blir bare vanskeligere og vanskeligere også, det er det som er the shit liksom. Det er det som gjør det så vanskelig. Alle de missilene kommer, og så kommer det enda bedre missiler, og så kommer det sånne ringer, og kommer så mye forskjellig. Den der er helt jævlig. Da må du skyte to ganger. Du må liksom treffe alle rakettene også, ellers så klarer du det ikke oppdraget. For den tar mye skade da, altså. De der dumme rakettene til Clockwork, eller Clockla som det heter. Og så må du liksom ha tid til å skyte på selve fuglen i tillegg. Se der, hun tok halve livet vårt bare av det der. Og det tror jeg ikke var noe jeg kunne gjøre for å stoppe, eller jeg vet ikke helt hva stopper det. Og der er den dumme ringen, og den er helt jævlig den også. Sånn. Vi har nesten tatt halve livet til Clockla nå. Men klarer vi det? Det er tingen. Det store spørsmålet her i verden. Der, og... Du må ta rakettene der, ja. Driver litt på å snakke med meg selv fra fortiden, det var veldig rart å gjøre. Dumme ringer, altså. Hvorfor kan Clockwork sende ut ringer? Det gir ingen mening. Det gir egentlig ikke meningen at du har så... Overskytt. Nå har vi veldig lite liv her. Men det har heldigvis Clockla også. Hun har ikke så veldig mye liv i hvert fall. Hun har en tredjedel av livet sitt igjen ved. Sånn, cirka. Det er kanskje mindre enn det også. Spørsmålet er bare, klarer Ludvig dette på første forsøk? Eller må han bruke to forsøk på å drepe Clockla? Åja, vi tok henne der. Hun er ganske skadet nå, Clockwork. Shit. Yes, så Murray og Bentley ble nå kidnappet av Clockwork. Det var ikke bra. Så snill som jeg er da, så kommer Sly til utsetning igjen selvfølgelig. Han kommer alltid til utsetning, han. Dette er slutten av spillet, for dere som ikke skjønte det. Det er helt det siste oppdraget på hele Sly, det som vi tar nå. Etter dette så er det ikke mer Sly 2 dessverre, men heldigvis så har vi en 3'er og til og med en 4'er. Og 4'eren har jeg faktisk ikke spilt før. Så det har jeg veldig lyst til å teste, altså. Sly 4, det er kanskje kult. Jeg kan ikke si at det er kult, men det er kanskje kult. Jeg tror det er kult, da. Jeg har hørt at det er kult, så da... Det tror jeg på ryktene. Nå er vi faktisk snart fremme hos selveste Clockla, også. Ikke så lenge til vi er der, i hvert fall. Klarer vi å paraglide så langt?
Ja, det gjorde vi. Nå kommer den verste dritten ever da. Vi skal stå på Clockwork. Og så skal vi... ja. Slå ho og sånn. The last boss fight ever. You might have a new body, Mila, but you're still the low-down, backstabbing coward we've beaten time and time again. This won't be any different. Be brave while you can, Cooper. I might not have the immortality born of pure hate, but I feel something, some power growing within me. Yes. Så nå kommer the last boss fight. Hun har ikke så mye liv igjen, som dere kan se. Men, vi skal nok klare det her for det vi... Ok, det er ikke samme skader også. Vi må faktisk gå ut på vingen først. Lokke henne. Oi, der falt vi litt. Må stå her på siden og bare slå ihjel. Det er ikke veldig vanskelig, det siste delen her på Clockwork også. Men det er veldig få steder å stå, og det er det som er problemet. Klarer vi det? Klarer vi det? Der! Der har vi drept Klokla en gang for alle. Og da... det er også spillet, også runda. Så nesten. Det er en siste del å gjøre. That thing's still kicking. Lagla mentioned something about a hate chip. It sounded like the source of her power. If we remove it, she might stop attacking. Then let's do a little open head surgery. I'll pry open that beak so that Bentley can go to town with his bombs. Yes, så det er det siste vi skal gjøre på hele Sly 2. Og selvfølgelig ble vi brent med en gang. Det er ikke veldig vanskelig den siste delen her heller da. Det er jo utrolig enkelt å bare åpne kjeften på den og sprenge den. Der ser vi faktisk Nila også. Oi, oi, oi. Scary shit is going down, sier jeg bare. Så la oss sprenge henne. Og det gikk litt for nærme, tror jeg. Og så tar vi hate-chipen. Og så... ta-da! The hate-chip. Og der døde Bentley. Bentley kan nå ikke gå. Det er egentlig litt trist. Han kan ikke gå lenger. Men, ja, ja. Ulykker skjer, dessverre. Til og med i Sly. And there we were, at the end of the road. The Claw Gang had been defeated, and the clockwork parts lay scattered around in heaps. Yet, despite the explosion, they remained pristine. It was as if nothing could ever hurt them. Carmelita cursed herself for showing up too late to get a few shots in on Clockla. So she took it out on what was close at hand. The hate chip. And just like that, it was over. Without that core piece, that essential center of clockwork, there was nothing left. The parts aged before our eyes as if time had finally caught up with the ancient bird. How ironic that Carmelita, a police officer, would be the one to lift the curse from the Cooper family. The menace of clockwork would never again rise to threaten me or my children. True to her nature, she informed us that we were all under arrest. But one look at my gang told me that we were in no shape for a fast getaway. So, I offered to go peacefully in exchange for letting my friends walk.
They'd taken some bruises through all of this, but I was surprised, shocked really, to see them leave their gear behind as they walked away. Their wounds were deeper than I'd imagined. Those guys were hurting. Carmelita's old police unit soon arrived. With me in custody, her name was cleared, and she even got a well-deserved promotion. It was the least I could do. The ride to HQ started with us sitting in silence, trying to read each other's thoughts. As the reality of my capture started to sink in, she began to relax, and we got to talking. We spoke freely about our previous adventures, comparing notes and even getting in a few laughs. Then we started talking about, well, everything. Books, music, art. It was like we were on a first date. She even showed me the bottle she'd been saving for the special occasion of my arrest. My heart sank when she realized that our short flight across town had already taken 2 hours, a fact I kind of clued into after seeing the Eiffel Tower float by 17 times. She went forward to ask the pilot what was up, and it looked like my pals had left me a little going-away present before taking off. Floating away on the night breeze, I could faintly make out Carmelita's voice. I'll find you, Cooper! Yes. Det var da slutten på Sly 2. Så da er det vel egentlig å starte på Sly 3 som blir det neste. Jeg vet ikke helt når Sly 3-serien kommer ut, men forhåpentligvis ganske så snart så kommer den serien ut. Så da er det bare å trykke på liker på denne videoen her, sånn, og glede seg til Sly 3-serien. Så snakkes vi så lenge. Ha det bra!